vært så heldig å få fatt i Einar Hedén her, og det er en av grunnleggerne for hele gamle Stavanger, eller i hvert fall en av initiativtakerne. Er det ren idealisme som har gjort at du har engasjert deg så sterkt, eller har du noen tilknytning til området? Ja, tilknytning til området har han jo, men det er et lite stykke opp i gaten her ved Solvang skole. Det heter Tomsahagen, og der oppe er jeg født. Og da jeg levde, så var dette et forslummet strøk. Det var altså kjøpt opp av Stavanger kommune og ble brukt til å putte inn vanskelig stilt. Men idealismen fra min side er jo som en del av min utdannelse. Da fikk jeg jo forståelsen for verdien av det gamle. Så i 1951 så kom jeg med det forslaget for å bevare. Og grunnen var det at hele byen skulle jo fjernes. I 1946 vedtok bystyret enstemmig alt skulle rives. Det som vi nå står her, det skulle altså vekk. Så du har arbeidet med dette helt siden 1946 eller 1950-tallet? Ja, fra 1950. I fjor var det 40 år på Strand. Vi har lagt en video som heter 40 år på Strand. Men det har vært tungrodd å arbeide med politikk? Det var den første tiden, for eksempel, da arbeidet jeg 5 år ganske alene. Ingen visste da at det var noe å ta vare på. Og det var ingen som da hadde foreslått det tidligere. Så det var noe helt nytt, noe uforståelig, at et sånt forslummet strøk kunne være noe. Nå er det mange som står på. Det var naturlig at en etter hvert fikk mer og mer greie på hva en stelte med. For det var jo noe nytt. Ingen hadde lært oss hvordan dette skulle gjøres. Og så begynte de små, og den gangen hadde vi ingen penger. Det var jo hus som holdt på å dette ned, og det fikk vi da rike firmaer til kjøpe, slik at de kunne sette det i stand. 3 firmaer, det var Bergesen, og det var Esthaug og Smedvik, kjøpte de første husene og satte de i stand, slik at de som hadde husene fikk bo der så lenge de levde. Var det vanskelig å få disse store firmaene interessert i verdien av et sånt strøk, eller var det? Jo, det må jeg si at tross alt så var det, jeg vil si det var en positiv reaksjon. Men likevel var det lite positivt fra politikernes side. Og det var et slit år etter år. Men i 1956 så ble det da vedtatt politisk at 33 hus skulle bevares. Og fra den dagen så fikk vi altså en forening som stod for dette. Og da kom det altså den foreningen Gamle Stavanger inn, og da ble det jo straks mye lettere, og da hadde den jo politisk gehør. Men bare for at folk skal vite hvor vanskelig det var selv den gangen. Da i Mellomstaden her borte, der var den første gaten som ble bevart. Det var jo bare en brøkdel av dette som skulle bevares. Alt skulle jo rives. Og da fikk jeg skaffe gamle brosteiner, og fikk de, og skulle sette de opp i Mellomstaden. Så spurte jeg kommunen om de kunne kjøre for meg. Nei, sa de. Men samtidig da vi holdt på og med det arbeidet, så var det 18 mann i gang å asfaltere akkurat denne gaten. Det var altså gaten oppfor. Så det samarbeidet med kommunen som nå har utviklet seg så positivt, det har ikke alltid vært. Så nå må vi skryte av kommunen, hvor flinke de har vært å brolegge og ta vekk. Alle ledninger som var oppe i luften var jo hundrevis av stolper og greier. Nå er det under brosteinen her, sammen med nye vannledninger og det hele. Så hele strøket her er verneverdig nå? Ja, hele strøket er 183 bygninger. Og de siste bygningene, det kan vi si ble ferdig i 1985. Da fikk vi den siste delen som har det som vi savner her. Vi har husene, vi har en øvre gate og vi har en nedre gate. På de gamle kartene stod disse gatene og stiene, og så bygde folk hus inntil dette her. Så husene står sånn i hytt og vær, følte bare gatene. Og det var altså da utgangspunktet for bebyggelsen som kom her. Men så var det det at vi nedfor her, der mistet vi alle sjøhusene. Trafikken. For før så var det som er så viktig her, det var at sjøen gikk like inn til sjøhusene. Men nå er det bygd ut med kaier, og sjøhusene er forsvunnet. Men nå har vi fått igjen der ute på de gamle terrassehagene. Og det er jo det som vi synes er
så enestående. Er du fornøyd nå med hvordan det har blitt, eller er det andre ting du gjerne ville ha gjort? Det er alltid noe som vil ha annerledes, men sånn som i dag, å komme og se den interessen som det har nå, det er jo en kolossal oppmuntring. Og gir oss, kan man si, mot til å fortsette, for vi må hele tiden fortsette. For en ting er jo det at dette er gamle Stavanger, men vi er like så interessert i den øvrige delen av byen. For eksempel gamle Stavanger, i 1880 var det ferdig utbygd. Men der var også området som i dag er forretningsstrøk. Det var også boligstrøk, akkurat som her. Så nå har vi altså fått bevart hele det med unntakelse av noen få gater som ble oppført sånn som den reguleringsplanen var. Så nå har vi altså takket være, synes vi, gamle Stavanger fått bevart hele Stavanger sånn som det så i 1880-årene, med unntakelse av noen få bygg. DSD-bygg og Klubbgaten. Men nå skal jo den også restaureres. Så jeg er veldig fornøyd. Dette å bevare hus, bevare sånne gamle hus, det var ikke vanlig. Og for eksempel alle de sørlandshusene. Plutselig midt i det flotte klynger med sørlandshus så kommer det opp betongkasser som var banker, samvirkelag og så videre. Så det vakte interesse, og jeg ble stadig bedt om å komme og fortelle dem hvordan vi har gjort. Og det er jo andre som har syntes om det. Vi har jo fått steinprisen. Vi har jo vært flinke til å stelle med stein, gammel og ny. Og vi har fått den fineste utmerkelsen vi får av Norges arkitektforening, som heter Haugens legat. Og vi har fått en europeisk pris som heter Europa Nostra-prisen. Det som er problemet, å bevare hus, det er en ting, men å finne noe anvendelse for dem. Altså, nå har vi jo fått det sjøhuset til å bli det fineste museum som kan være. Jeg har ikke stri og mas, lever så godt. Helt uten mynt og fjas har jeg det flott. Selv om jeg arver skoen og hans far, om jeg har latterbarn. Så er det lovlig å være med på refrenget. Slutta å klage. Jeg er født på stranden, jeg er strandagutt. 3 ganger støvler en opp for meg, la-la-la-la-la. Jeg får ikke skjeva med bondesmør, la-la-la-la-la. Om jeg mangler krøller, så har jeg alltid humør, la-la-la-la-la. Vi har ikke springmadrass, halmen er god. I senga får vi plass, fint 2 og 2. Vi har ikke telefon, niks radio. Vi har ikke Chesterfield, slett ingen bil. Jeg er født på stranden, jeg er strandagutt. Ei tohjulskjerra er nok for meg, la-la-la-la-la. Tenk at vi har ikke telefon, la-la-la-la-la. Vi har ikke jojo, men det tar jeg med ro, la-la-la-la-la. Vi har ikke kjeller med fin akevitt. Ta min, han drikker ikke annet enn sprit. Aldri får vi i hus bringebærbrus. Vi har ikke syltetøy, men har det gøy. Jeg er født på stranden, jeg er strandagutt. Friske sjøluft er nok for meg, la-la-la-la-la. Her ser du sittes med strake knær, la-la-la-la-la. Og når finnes noen her, så har gildere klær, la-la-la-la-la.